Rum 3 tolen x i og z gjelder at x opphøyt til y er like med 32, y opphøyt til z er like med 125, og z opphøyt til y er like med 243. Hva er x multiplisert med y multiplisert med z? Så 32 er i potensform, det er jo 2 opphøyt til 5. Altså 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2. Det er jo 32. Så om jeg har x opphøyt til y, som er 2 opphøyt til 5, det betyr at jeg har x som er 2, y som er 5. Og 125 er samme sak som 5 opphøyt til 3. Om jeg har y opphøyt til z, det betyr at y er jo 5 opphøyt til 3. Så z er jo 3. Så jeg behøver ikke ens tenke på 243, men vi tittar bare. Z er jo 3, og sen y er jo 5. Er jo 243 da? Vi skal titta. Så vi har 3 opphøyt til 2, multiplisere med 3 opphøyt til 2, multiplisere med 3. Da har vi 9 ganger 9 er 81, multiplisere med 3. Då har du 3 och sen 24, 243, det är sant. Det betyder att x multiplicerar med y multiplicerar med z är lika med 2 multiplicerar med 5 multiplicerar med 3 som ger oss 30.